Kan man forutse hvordan fremtiden blir ved å se på hvordan livet har blitt levd til nå? Det det store spørsmålet vi stiller oss her I Camilles podcast Summa Summarum, som sponset av KLP, kommunenes og helsenorges eget pensjonsselskap. I studio sitter psykolog og lykkeforsker Ragnhild Bangnes og journalist Kjersti Kvam, som meg, og dagens gjest, som en virvelvind av et menneske, som beskriver livet sitt som svært kontrastfylt med store høyder og dype daler. Velkommen, Ellen Arnstad. Veldig koselig å ha deg her. Tusen hjertelig takk. Her det bare, ja, I hvert fall to veldig bra damer I rommet. Tre, håper jeg. Tusen takk. Ja. Nei, jeg mente å trekke meg selv på slutten der også. Men du kjent for så mangt, egentlig, sant? Du medieleder, eller var medieleder, Gucci-feminist, engasjert moteforkjemper, tårnfrid inspirasjon, karrierekvinne, samfunnsdebattant. Og så du også kjent som mammaen til en gutt som fikk en dødelig sykdom, som du også har skrevet bok om. Du gift med Stein, som du traff da du var svært ung. Og dere også barna Alexander og Gabrielle Margrethe. Og for tida så du I gang med ditt eget firma, Bedre Damer, hvor du vil bruke all livserfaringen din til å løfte kvinner opp og fram. Mm. Vi skal komme mer inn på dette I løpet av neste time. Da skal vi ta utgangspunkt I livslinja som du har sendt oss, hvor du har markert viktige hendelser I livet ditt. Så skal vi analysere litt hvem du da. Og det vi lurer på da for eksempel, hvilke valg har vært viktige for deg? Hva har vært bevisst? Hva har bare blitt sånn? Oppturer og nedturer? Hvordan var det som barn? Har livet blitt som du trodde? Verdier? Og så videre, og så videre. Og etter at vi har pratet oss gjennom livslinja, så skal vi plinge på glasset her I studio. For da skal vi feire 80-årsdagen din. Og Ragnhild holder en tale med noen kvalifiserte og kreative spådommer om hvordan livet ditt kan komme til å bli. Basert på det vi har snakket om her I dag. Men før vi kaster oss over livslinja, Ragnhild og jeg, vi pleier å prate litt om gjesten. Og livslinja før vi møtes her. Og det liksom så spennende å se den for første gang. Da. Så går vi litt inn I den med åpne øynene og prøver å trekke ut noen sånne hovedtråder. Og det så utrolig med den livslinja di, for den sier så mye om mediemennesket der, for du har jo satt opp som en sånn, delt inn I 10 år, med overskrifter og det hele. Så det så utrolig, det så utrolig, hva skal jeg si, sier så mye om deg da, bare å se den I seg selv. Og så har vi jo snakket om det at for et tempo, altså den livslinja, den så lang, at vi kommer ikke til å få alt inn I dette programmet. Den veldig rik. Så men både Ragnhild og jeg, vi utbrøt altså flere ganger sånn, hvordan har hun fått det til? Altså rent praktisk, følelsesmessig, hvordan har det vært mulig å stå oppreist I alt det du har vært I, Ellen? Det skal vi prøve å finne ut av nå. Du klar? Jeg klar. Ja. Du klar, Ragnhild? Ja. Ja? Ok, da skal vi bli litt bedre kjent. Vi skal gå gjennom de ulike fasene I livet, men vi begynner alltid I nuet, og med å etablere dagsformen. Hvordan har du det akkurat nå I dag? Nei, nå har jeg på en måte laget en plan som en slags 3-0 av livet mitt. Ja. Det litt skummelt, må jeg si. Selv om jeg har liksom levd et liv hvor jeg har tenkt at alt mulig, jeg har vært litt sånn pippimodig, kanskje litt ekstra pippimodig noen ganger, at oi, sånn, hva jeg satt I gang nå. Og jeg kanskje litt der nå også, men jeg skal lage da, jeg har lagd mitt firma Bedre Damer AS, og jeg skal bruke nå livet mitt da, for å si det sånn, både privatlivet og faglige livet, til å løfte andre, og bygge opp andre, kvinner spesielt, men også men å jobbe som liksom, jeg ikke noen coach, men en rådgiver, en sparringspartner spesielt, som jeg tror veldig mange ledere trenger, for vi ensomme I lederrollen, det vet du jeg alt om. Og I tillegg så tenker jeg at jeg kan fortsatt, jeg skal være en stemme for pårørende I forhold til helsevesenet, I forhold til det jeg har vært igjennom med livet som mamma til Joakim og ventesorg I 19 år. Og jeg tenker også at jeg kan kanskje være med å utvikle merkevarebygging, det som også veldig viktig for ledere å kunne stå frem, både ha en klar strategi for kulturbygging når det gjelder menneskene og de ansatte, som jo det viktigste man har, uansett hvilken bedrift og bransje man I. Hvordan gjør du det som leder for å få med deg flokken? Som jeg tror jeg har vært ganske jeg har I hvert fall prøvd å være flink til det da. At jeg har greid å få med flokken på reisen.
Så hva skal jeg si? Nå har jeg, hvor begynte sporet? Jeg har nok... Hvordan du har det I dag egentlig? Men ja. Hvis du skulle score deg på en lykkeskala sånn, for tida da, I livet, ja. Fra 0 til 10? Jeg må innrømme at jeg har vært langt nede etter at jeg mistet Joakim. Mm. Veldig langt nede, fordi ventesorgen har på en måte... Den, det feilt å si at den ga meg energi, for den, men den gjorde på en måte det, det å kunne ta, altså, lage et best mulig liv for Joakim. Mm. Mm. Sørge for at han fikk mestring. Det ble et sånn mantra for mannen min og meg. Vi var så heldige at vi kunne reise nesten jorda rundt mens han så og kunne gå. Så mistet han jo alle sanser og ble jo multifunksjonshemmet. Men da hadde han minnebanken I hodet, selv om han ble, var jo veldig nedad. Altså, det en blanding av på en måte ALS og dement, den sykdommen som så sjelden. Mm. Det som skjer med et sånt barn da, gradvis. Men da kunne jeg sitte liksom på Grefsenkollen der han bodde de siste 9 årene og ta frem albumet fra Kina da vi gikk på den kinesiske mur og det blåste han spiste fritert slange. Da måtte jeg jo bare snu meg på et sånt marked I Beijing. Men da smilte han. Ja. Så da, jeg vet jo at han, det var riktig valg da, for man kunne... Når den diagnosen kom, og sjokket kom, som var så enormt, så kunne man jo... Det ikke noe rart at man ikke orker noen ting. Ikke orker å jobbe. Altså, ekteskap går oppløsning, alt det man vet om så alvorlig sykdom. Men da greide... For meg da, så greide jeg å holde I jobben min, som betydde så mye for meg. Da hadde jeg jo lansert henne bare for 3... Eller for 7 år siden da. Han var jo 7 år når vi fikk diagnosen. At liksom, der greide jeg å finne energien I livet mitt. Mm. Og det har jeg på en måte gjort hele veien, og så dør han. Og da ble det på en måte en litt sånn mye større sjokk enn jeg hadde trodd. Mm. Selv om ventesorgen hadde vært der, men det var jo også fordi han ble smittet av covid på institusjonen. Mm. Så hele hans siste reise da, ble veldig annerledes enn jeg hadde sett for meg. Mm. Det har tatt tid å forsone seg med, liksom. Hvor syk han var på slutten, og han lå på isolat, og vi kom ikke inn til han. Og, ja. Så det var jo en del av livet mitt. Jeg har liksom tenkt at jeg har greid å planlegge faser I mitt liv. Så har jeg litt fått til det, og så har jeg ikke fått til det. Men den siste fasen så jeg jo ikke komme. Nei. Så, men nå kjenner jeg at jeg begynner å forsone meg med at han død, og det ble sånn. Og liksom jobbet meg gjennom alle de fasene som mor, da. Så, men nå jeg, kjenner jeg at jeg ser lyset, da. Ja. Og at det valget jeg nå har tatt med å starte for meg selv, og... kunne ta opp de verdiene jeg har I meg, og bruke det til noe for andre. Ja. Så jeg gleder meg nå til nye spennende oppgaver, rett og slett. Ja. Har du noe tall på den scoren din da? Akkurat nå? Akkurat nå, ja. Så jeg synes det litt vanskelig, for det fortsatt liksom en litt sånn tung bør på skuldrene. Men det jo 2 år, 28. mai, siden han døde, og jeg har jo snakket med andre som har mistet nære, og det tar egentlig ikke bare 2 år, det tar egentlig 3 år. Men jeg på vei, så scoren kanskje 7 liksom nå da. Ja. Og så blir den kanskje bedre utover dette året her. Mm, så fint. Men du, sånn I hverdagene dine hjemme, hvis du våkner opp og kjenner at dette kan bli en litt sånn tung dag, har du noe sånn verktøy du kan bruke for å snu den tåka? Både ja og nei. Jeg jo veldig sånn, noen ganger så det bare å liksom ha et ryddeprosjekt, kan være. Jeg jomfru liksom, jeg litt sånn tellekantmenneske, selv om jeg har jobbet egentlig med kreative yrker I hele mitt liv. Mm. Så har nok, jeg har hatt en ledelsesfilosofi med at kreativitet og tellekanter må kombineres da. Fordi, og jeg har jo ledet utrolig mye kreative, fantastiske mennesker, sånn som du har jo vært en del av mitt liv, som tildels nesten kunstnere, noen av dem. Altså noen av de skribentene og art directorene og liksom skapertrangen da, har jeg fått lov til å være en del av, og den har jeg jo I meg.
men så har jeg egentlig lært at jeg må, det må være system og orden I bunn da, ja. For å få et frie rom da til kreativiteten og til å se menneskene og til å løfte menneskene og løfte teamene. Så der har nok jeg vært litt sånn, den som har sittet hjemme og laget systemene og referatene og liksom sånn at alle vet hva skal vi I morgen, hva skal vi om en måned, hva skal vi om 6 måneder, hvor skal vi om 1 år? Ja. Og det det som roer deg selv ned også da, ja, I hverdagen egentlig? Ja, faktisk. Sånn. Så, men nå har jeg ryddet veldig mye I kjelleren og på loftet ja. I pandemien. Og det har egentlig vært veldig deilig. Og så har jeg liksom... blitt flink enn til å ta opp trening, for det har vært også en vanskelig, jeg har ikke hatt energi, men jeg har jo trent hele mitt liv, jeg jo idrettsjente, toppidrettsjente, ja. Fra, med konkurranseturen og rytmisk sportsgymnastikk. Ja. Men så det kjenner jeg nå, at når jeg kan liksom dra på trening og komme og være svett og sånn, det jo også et løft I livet mitt nå da. Ja. Så nå har jeg kommet tilbake til det som jeg egentlig alltid har gjort. Ja. Vet du hva, nå skal vi gjøre en tankeøvelse. Som kanskje litt vanskelig, det noe som heter metaforøvelsen. Mm. Og da skal du beskrive deg selv som noe annet enn den du da, altså som et bilde eller en ting eller et dyr. Eller, hva det første som faller deg inn? Nei, jeg jo kanskje da en... Jeg liksom en påfugl. En påfugl? på en måte. Fortell. Jo, nei, ikke sant? Jeg har jo på en måte brusa med fjæra, men... så jeg nok samtidig en stein nesten. Fordi at jeg jeg har vært så heldig, jeg har hatt en så kjempebra oppvekst, og flotte foreldre, og litt sånn jordnær da. Mm. Så kombinasjonen av en stein eller jord, og en påfugl, ja. Tenkte jeg med en gang nå. Så fint. At det kanskje Mm. Og det var kanskje det med et liv I sol og regn. Mm. Et liv med kontraster. Ja. Og så det på en måte en kanskje en sånn balanse som kanskje litt rar noen ganger. Og derfor har jeg likt for eksempel å sitte I pressens faglige utvalg og lese masse dokumenter. Og så har jeg likt å gå på den røde løperen med øye her der. Mm. Ja, den kontrasten veldig fin. Nå skal vi begynne å se på livslinja det. Det ble en lang intro-samtale. Vi har sett litt på den allerede, egentlig. Vi har kommet inn på mye I livet ditt. Men nå skal vi I hvert fall gå litt nærmere inn på den. Barndommen og ungdomstida. Og Ellen, du vokste altså opp I ekte 70-tallsstil, I et rekkehus på Stovner, sammen med foreldrene dine og en lillebror. Og så har du ført opp at moren din sydde klærne dine og klippet håret ditt. Men da du dro på gårdsferie til kusine dine om sommeren, så hadde du kofferten full av paljettskift og blondekjoler. Så det betyr at du hadde et øyeblikk hvor du bestemte deg for at nå skal jeg ta grep om egen stil. For stil har jo vært en sånn stil-trating. Ja. Men jeg må jo si at den haute couturen som moren min sydde, ja. Jeg var jo så fin. Ja. Altså, hun lagde jo de nydeligste kjoler og alt. Men så ble jeg jo litt eldre, og da tok jeg nok litt mer palettstilen da. Ja. Så dette var jo mine kusiner på Arnstad gård, Eli og Marit Arnstad. Det var ganske gøy da, fordi jeg kom jo da med koffertene full, og jeg skiftet nok 3 ganger om dagen. Ja. Men den som sto I kålåkeren og var med og hekta poteter, det var meg. I paljetter, eller? Ja, ja, sannsynligvis var det nok det også. Ja. Men så jeg likte jo, det den der kanskje kontrasten I mitt liv da. Ja. Og familien der oppe og alle kusinene, og jeg var jo vant til at vi var liksom, og farmoren min også, jeg var jo mye på gården når farmoren min levde. Og hun hele liksom, det jo disse store, flotte gårdene I Nord-Trøndelag, og der var det jo store happenings, liksom. Det var 50-årslag, og det var foreldrene mine sin bryllup og sånn. Det var liksom ikke 50 stykker, det var 300 stykker og sånn omtrent. Ja. Det var liksom... Og farmoren min hadde jo samlet liksom masse antikviteter, hadde et eget sånt... Og det var et sånt VIP. Rom, altså. Det var når det virkelig var store... Ja, som var avstengt. Det var vanlig. Avstengt, mm. Så det var sånn, oi, det var sånn når vi kom inn der, og det var en eller annen jubileum da vi spiste, ikke sant, det var jo sodd, trøndersodd, så var det liksom sånn, oi, det som å komme nesten inn I en katedral, liksom. Så jeg har jo med meg det, og så lærte vi jo, liksom, farmor var ganske streng, og det var politiske diskusjoner, og farfaren min var jo
politiker. Så du kan si når jeg fikk muligheten til å bli redaktør da, og fikk den friheten fra eierne til å på en måte forme min rolle rundt både henne og KK i den gangen, så ble jo den samfunnsaktuelle delen av mitt liv ganske viktig. Ja. Men du snakket om litt av det politiske, den politiske driven i familien din, og du har jo også en egen drive, vil jeg si. Du begynte jo med konkurranseturen da du var 7 år, og rytmisk sportsgymnastikk fra 13-årsalderen. Så jeg tenkte, du må jo ha vært veldig talentfull selvfølgelig, men hva var det som drev deg til å begynne med idrett og bli så god? Altså den viljestyrken din? Hva handler det om? Ja, altså, jeg var jo en sånn, jeg var jo liksom aldri best. Jeg sto liksom aldri øverst på pallen. Nei. Og det har jeg tenkt mye på liksom senere årene, at liksom den driven, for det var jo masse krevende trening, men selv om jeg ikke sto øverst på pallen, så var jeg på en måte så motivert av på en måte mestring og bli bedre da, fra liksom mitt ståsted og opp til mange andre konkurrenter som i utgangspunktet faktisk var mye bedre enn meg. Jeg tenkte, det var nok litt sånn trening, hardt arbeid, du blir bedre, du får til ting, en sånn drive om at ingen, du får ikke noe gratis liksom da. Nei. Og du kan ikke, om jeg da, når vi rytmisk sportsgymnastikk, om du kastet ballen da utenfor gulvet og du måtte løpe 100 meter for å hente den ballen igjen, det var jo ikke noe gøy. Men samtidig så var det litt sånn, jeg kunne ikke skylde på noen heller. Nei. For det var jeg som ikke greide å fange den ballen. Mm. Så den følelsen av at okay, du må faktisk prestere og levere. Altså viljestyrken, eller det pågangsmotet, det handlet jo også om at du hadde det veldig bra der du var. Du hadde det fellesskapet med venninnen din. Jeg hadde det, ja. Men hva tenker du, Ragnhild, om viljestyrke, holdt jeg på å si? Er det noe man kan, er født med, eller kan man jobbe seg til det, eller hvordan fungerer det? Begge deler. Ja. Det kanskje det korte og enkle svaret. Mm. Det jo ingen egenskaper hos mennesker som ikke er litt påvirket av liksom, personlighet og gener, men så det jo alt dette som vi gjør og som vi opplever, og ofte så tenker vi nok på at dette med mot eller viljestyrke, ikke sant, er noe som vi absolutt kan trene. Altså viljestyrke handler jo på en måte om dette med å og både ha motivasjon og utholdenhet og en sånn lidenskap, og det klart at det noe vi kan utvikle. Ja. Kjenner du deg igjen? Ja. Mm-hmm. Og jeg tror nok det at alt det, jeg har også gjort masse ting i livet mitt for første gang som har vært skummelt. Mm. Apropos trening, ikke sant? Stått på en scene, for eksempel på kvinnekonferansene, med masse, 1500 mennesker, og vært kjemperedd. Og så var det ikke så skummelt den andre gangen, tredje gangen, fjerde gangen, femte gangen. Ikke sant? Litt som du sier. Ja, ikke sant? Du får de erfaringene, ja. Mm. Ikke sant? Men du, da du var tenåring da, du begynte jo å jobbe veldig tidlig. Mm. Men hvordan var du som tenåring? Hadde du kjærester og var sånn populær på skolen og sånn? Jeg var jo konkurranseturner der, så jeg husker at min bestevenninne, vi var sånn, vi kunne ta liksom arabi, flikkflakk, flikkflakk, flikkflakk i. Salto i skolegården liksom, uten noe, det var ikke noe skummelt. Nei. Alle bare, oi, liksom. Så klart, vi hadde jo noe eget fordi vi var gode turnere da, ja. Og da blir du liksom egentlig god i fotball, og du blir god overalt. Mm. Vi tenkte liksom ikke over det, det var bare sånn vi var, men det var mer gymdrakt. Jeg tenker at, hadde jeg ikke gjort det i dag, for å si det sånn. Og så var jeg veldig sånn flink pike, egentlig. Jeg var nok det. Og ja. vi trente og trente, så liksom, det var ikke noe russefeiring og sånn. Nei, okay. Nei. Nei. Så jeg var liksom veldig sånn dedikert, trene, være flink på skolen, god karakterer, ja. Vi skal snart gå litt dypere inn i voksenlivet ditt, Ellen. Men først kommer det metaforøvelsen igjen. Hvis du skal si en metafor på deg selv som barn, hva dukker opp? Ja. Ja, jeg var litt sånn organisator. Jeg husker de kalte meg, jeg heter jo Ellen Margrethe. Og da husker jeg mange av gutta spesielt var sånn, mamma Grete. At jeg var liksom ordnet, jeg synes det gikk litt treikt da noen ganger med lærerne. Det var jo, med lærerne, ja. Det var jo veldig litt sånn 70-tall og gruppearbeid, og, ikke sant? Så jeg husker jo liksom at den metaforen at jeg var litt sånn, mamma liksom, jeg ordnet. Nei, men, nei, den må sitte sammen med den, vi flytter den gruppa dit.
Du var leder, rett og slett. Jeg var litt leder, altså. Ja. Når jeg ser tilbake, ja. At jeg organiserte litt ekstra. Jeg vet ikke om lærerne syntes det var noe kult, ja, men jeg gjorde det i hvert fall. Og så var jeg jo liksom... Det jålegen og sånn, det hadde jeg jo fra den tiden. Altså, jeg går jo stort sett i høye hæler, det har gjort hele mitt liv. Så jeg har vel nesten bare joggeskoene mine og skistøvlene som er lave. Da skal vi gå videre til 20- og 30-årene dine, Ellen. 20- og 30-årene? For du, da, du er i full gang med journalistkarrieren, og du begynner å jobbe i ukepressen med ukeblader. Og så har du fortalt at du, da du var 19 år, så... Fikk du et intervju med mor Teresa i Calcutta? Mm. Din første utenlandsreise, så å si. Mm. Og så greide du å få til intervju med Kong Harald på Mallorca. Mm. Og så tenker jeg, du sånn, du god til å overtale og få det som du vil? Altså, har du noen triks ja. Du kan lære bort? Altså, jeg tror at de historiene der du forteller, da var jeg på en måte så uerfaren, og da man egentlig litt uredd. Mm. Så erfaring gjør at man, oi, det blir skummelere, vet du, jo mer erfaring, jo mer skummelt blir det. Så jeg var så uredd at jeg liksom bare, dette får jeg til. Og den historien med Kong Harald også på Mallorca, hvor det var VM i seiling, så liksom kom jeg meg inn på den, ja, den yachtklubben da, der hvor alle disse båtene lå. Og så kom Kong Harald, eller han kan være kronprins den gangen da, mot meg, og så var jeg så uredd at jeg bare spurte at hei, kan vi møtes i morgen? Kan jeg få intervju deg? Ja, kom klokka vi kan møtes her i morgen klokka 12 ja vel og så kommer jeg klokka 12 da har på meg pen det var det året, det var veldig mye liksom oransjt, så jeg har oransje forkneppet kjole og oransje høye pumps for jeg skulle møte ham på yachtklubben og så kommer vi liksom gående mot hverandre og sier han ok, du har sovet godt i natt. Vi skulle møtes for en time siden. Og jeg bare, hæ? Og jeg vet fortsatt ikke hvem av oss som tok feil. Oi! Da var det bare sånn, men hva gjør vi nå? Jeg må jo komme hjem med et intervju med deg. Ja, du får bli med i båten da. Så løftet de meg over i oransje forkneppet kjole og høye pumps. De gutta på den der VM-båten. Jeg hadde aldri vært på en sånn båt for hele mitt liv. Og der var jeg sammen med kronprinsen og mannskapet og fikk det intervjuet. Men det bildet er også helt, hva skal jeg si? Altså, mor Teresa, der sitter jeg med 80-tallshår og rosa selebukser og plastikkdobber. Og i båten til dagens da, konge, sitter jeg med forkneppet oransje kjole og høye hæler. Så det er jo helt surrealistisk. Men du husker du alltid hva du hatt på deg? Har du sånn antrekkshukommelse? Ja, ja, jeg har det. Jeg har faktisk det. Ja, for da tenker jeg at du har detaljene. Ja. Så det var jo helt, og det var jo forside på Allers faktisk, hvor jeg sitter i det antrekket som er bare, og jeg tenkte, så fint, jeg kom jo hjem med det intervjuet. Hadde vel aldri turt det i dag nesten, vet du, det er nesten sånn. Nei, men det, som du sier, det er en deilig pågangsmot. Ja da. Den der ungdomstøffheten. Men du, altså, når du så vidt i gang med 20-årene dine, du, så går du hen og gifter deg. Mm. Som 23-åring. Du gifter deg med sjefen din, Stein, som du fremdeles har gift med. Mm. Fortell om det, hvordan oppdaget du at du var forelsket deg i sjefen? Uffa meg. Jeg fikk sommerjobb, fordi faren min hadde mast på han som var økonomidirektør, som igjen maste på min mann, som da var sjefredaktør, og med en eller annen ung jente, som gjerne ville ha sommerjobb. Og så ble jo da min som han, Stein, som er min mann i dag, han bare til slutt orket han ikke mer av masse, så han sa, la hun jentungen komme. Og da kom jeg som 18-åring. Han sier det at du slo jo hjul i gangen, eller? Det husker du ikke selv? Det er nesten det husker jeg ikke. Og da, ja, det, jeg vet ikke. Da skjedde det liksom, allerede da, og så var jo dette komplisert. Men du falt for den første gangen du møtte? Ja, faktisk. Hva var det du falt, eller hva Nei, skjedde? Det var hele hans... Han hadde jo levd allerede et veldig spennende liv. Han var jo 15 år eldre enn meg. Mm. Reist ganske mye, vært fotoreporter verden rundt, bodd på Galapagosøyene. Altså, han hadde jo en sånn ureddhet da. Ja. Allerede da, i og med at han hadde jo vært...
både journalist og fotoreporter i mange år, og hadde opplevelser som jeg bare var, oi, sånn, her kom jeg fra Stovner, og så, men det var jo, alt var jo feil, ikke sant? Han var gift, og ja, så det var jo alt det man ikke skal gjøre i livet. Så det tok jo litt tid da, før det, ja, før det ble oss, så jeg giftet, jeg var 23 år når vi giftet oss da. Ja. Så det var jo ikke bare enkelt, men det var riktig da. Vi har holdt sammen og levd et liv, og det er klart vi har holdt sammen da i virkelig gode dager. Ja. Ja, det har dere. Du, vi har en ny post i Summa Summarum, som er hvor lytterne kan sende inn spørsmål. Og da har vi fått inn et fra Camilla, 35 år, som spør, jeg er blitt fridd til, og har svart ja. Jeg kjempeforelsket kjæresten min, men likevel jeg redd for at det feil å gifte seg. Hvordan kan man vite at det rett? Tenker jeg det passer godt inn her. Ellen, hva tenker du? Var du noen gang i tvil? Nei, jeg var ikke det altså. Den at du får et ekstra bånd når du gifter deg, så det ikke riktig for alle. Men du får en slags større samhørighet da. Når du kan si at dette mannen min og dette kona mi. Ikke sant? Bare den jeg husker i første gangen at mannen min, det hadde jeg ikke sagt før, ikke sant? Og noen ganger så tenker jeg magefølelse. Man kan ikke utrede alt da, her i livet. Det plusser og minuser, og du kan sikkert være litt sånn tenke liksom hvor mange plusser og hvor mange minuser, men jeg tenker noen ganger bare just do it, hopp i det. Men hva skal til for at du hopper i det da? Nei, det er en sånn kanskje indre stemme da, og så vet man jo ikke hvor, vet ikke Camilla hvor liksom sterk den indre stemmen er, men hvis det er en indre stemme som tross alt driver henne mot at jeg vil få et sterkere fellesskap med min kjæreste da, så skal hun gjøre det. Ja. Men du, ja, nå, vi har jo også vært inne på karrieren din, ikke sant? Du lanserte jo det eksklusive kvinnemagasinet Henne. Du var gründer. Og fødte Joakim på samme kveld. Du skriver det på livslinjen av de, og du har vel sikkert sagt det tidligere også. Jeg rakk så vidt min egen fødsel. Og det synes jeg så vilt. Hvordan hadde du det inni deg da? Altså det stressnivået. Hvor langt kunne du ha gått for å føde på bakrommet på en måte? Jeg var jo 28 år, og hadde jo da jobbet med henne sånn, i hemmelighet fra høsten. Da var jeg gravid, 4 måneder på vei. Da Knut Håvik satsa på meg, for å si det sånn. Det var en mann som for så vidt ikke var den som heia. Eller han heia på damer, og han heia veldig på meg, men han var ikke kjent for å ha liksom staben full av kvinner. Men han tok meg liksom litt sånn, ja, Ellen, deg, jeg tror på deg, jeg satser på deg, og gjorde det fullt og helt, liksom. Og da fikk jeg utfordringen fra alle familien om å lansere dette kvinnemagasinet, som skulle liksom ha en helt egen posisjon i Norge. Og det var 30 millioner på bordet, og jeg var jo gravid. Og det synes ikke Knut Håvik var noe problem. Nei. Men jeg vet ikke når, hvordan og hva. Nei, men det ordner seg. Så bare du lager dette her, og dette skal vi fikse. Så du var litt bekymret? Eller du hadde ja, det hadde en litt sånn, ikke sant? At liksom, jeg hadde jo ikke, det var jo første barnet mitt. Så vi kjørte jo på mot den datoen som var 4. mars, da, hvor henne skulle lanseres. Og så kom de i butikken 8. mars, det var en del av hele greia. Så det var jo en ganske svær, stor kampanje. Og da natt til 4. mars, hvor jeg hadde sagt ja til intervju klokka 6 om morgenen med Radio 1, tror jeg. Og jeg skulle i Østlandssendingen, og så skulle jeg stille på motemessen på Sjølyst, og så skulle Knut Håvik jeg lansere magasinet til med masse press og sånn. Og natt til, og mannen min bodde i Zagreb, hadde jobbet med krigen der i et halvt år. Så han skulle komme hjem på kvelden, og så skulle Joakim bli født 2 uker etterpå. Vi hadde termin 2 uker senere. Og natt til 4. mars, så har jeg veldig vondt i ryggen. Ja, men det har man sikkert når man er gravid. Og så ringer jeg til mannen min litt sånn tidlig på morgenen, at jeg måtte veldig til opp og si at jeg har veldig vondt i ryggen, men nå har jeg liksom den dagen her, og så kommer du hjem med siste fly. Ja da. Da skjønte jo han tegninga. Men det sa jo ikke han til meg da. Så da var jeg i Radio 1 på morgenen. Jeg lå over liksom benken på Østlandssendingen, hvor det var sånn ønskemusikk da.
med veldig mye mer vondt. Altså med rier, rett og slett? Ja, jeg skjønte jo ikke det. Og så dro jeg jo hjem, da, så ringte jeg til Knut Håvik og sa at jeg har veldig vondt, ikke bare ryggen, men litt sånn overalt nå, men så er jeg ikke sikkert jeg kommer. Du må komme, jeg kan ikke lansere et motemagasin. Og så drar jeg hjem og skifter til enda høyere hæler, og kjører bil selv og opp motemessen, og der står vi sammen og lanserer henne. Men uten at vannet går der og da? Der og da. Men det var jo sikkert bare flaks. Så kjører jeg jo hjem og tenker at jeg må bare innom og hente tannbørsten min. Ja, for da skjønte du at nå skal jeg føde. Nå så jeg at det var, nå går det to, er det to minutter. Altså nå Nei, er det rier. Ja, så du fulgte med, det var to minutter mellom riene? Ja, når jeg hadde satt meg i bilen og skulle kjøre hjem. Så tenkte jeg, jeg må hjem og hente tannbørsten, og Stein kommer med siste fly. Og i det jeg åpner døra, så står han i gangen med alle koffertene. Så han hadde jo tråklet seg gjennom Europa, og fly, for han skjønte at her haster det. Mm. Og så er det rett baker. Og så i det jeg kommer inn døra der, så går vannet. Å, fy søren. Og så blir han født da 3 timer, eller sånn, ja, 2-3 timer etterpå. Så det ble altså, det... glad og barn samme dag. Det er jo en fantastisk historie. Ja, altså... og så var jeg så, jeg var så full av lykkefølelse da. Jeg var liksom fått gravid, jeg hadde fått min sønn. Jeg hadde lansert henne, så jeg ligger med liksom knallrød leppestift og smiler til kamera. Med barnet på liksom, altså, så den fødselen var liksom no problem. Fordi at, med en herlighet, ja, så ble jo livet annerledes da med Joakim. Ikke sant? Men ja, for da ble du jo mamma da, til lille Joakim, og så jonglerer du jobb og familielivet. Som nesten ingen kvinne hadde gjort før deg, egentlig, da, i offentligheten, sant? For du, men visste du at det ville sette i gang en samfunnsdebatt? Altså, om likestilling og, sant, det du skriver på tidslinjen, da, kvinner og makt på høye hæler. For du fikk jo både hyllest og kritikk, og ble parodiert på TV til og med. Altså, hvordan var det? Skammet du deg? Var det liksom... Nei, altså, jeg har tenkt mye på det, både i forhold til... Joakim ble jo på en måte, han var jo med på alt, liksom. Jeg hadde ingen terskler for han var med på seminarer, han var med på reiser og han var med til Angola, ikke sant? Og så hadde jeg nok liksom den styrken i at jeg hadde lansert henne. Jeg visste hvor jeg ville med det magasinet, og jeg hadde på en måte så ekstremt backing fra ledelsen, eierne og sånn, at jeg fikk en trygghet i at her kan jeg gjøre en forskjell. Så visste jeg ikke helt veien da, altså, det må jeg si. Nei. Men etter hvert når jeg ser tilbake, så gjorde jeg en forskjell på flere plan. Og hadde kanskje litt den styrken fra idretten. Jeg tror litt den styrken av at du står der alene da, på det gulvet, og du mister den ballen, og du blir bedømt av dommere. Og, men du har et fellesskap, så du er jo ikke alene egentlig, men der og da er du det. Og da ble jeg kanskje litt ekstra pippimodig da. Men har du vært lei deg underveis? Har du grått? Har det vært noen sånne... Eller har du vært sånn som har børstet støv av skuldrene og bare... Altså, når jeg ser livet med Joakim, så, og jeg leser om kriser som jeg ikke visste om da, så kjenner jeg meg ganske igjen i de toppene og bunnene som kriser har. Og det gjorde at jeg fikk kraft til å tørre å våge mer da, for det var, jeg visste hva er stort og hva er lite i livet. Jeg hadde et barn som skulle dø ung, og så ble på mange måter en slags filosofi for meg var at du kan løse alt i livet, men du kan ikke løse alvorlig sykdom. Men tenker du nå, når du tenker tilbake, var det et valg dere tok? Altså, dette ville vi takle på den måten. Hadde det, altså, for det var ikke noe alternativ for deg å legge deg ned, selvfølgelig. Det ble et valg. Ja. Etter de rundene med alle forskerne og fakta, vi er jo fakta, eller min mann er jo også journalist i utgangspunktet, så vi er veldig sånn faktabaserte, og da når vi hadde gått gjennom alle faktaene, så måtte vi på en måte finne ut av, hvilken vei går vi nå? Og da gikk vi på den veien med mestring, livsglede, reiser, opplevelser, fylle opp minnebanken hans, og vår. For det ble det jo også. Og jeg sier ikke at det er noe fasit. Nei. For det er jo dette som er så ekstremt vanskelig, da. På seg selv kjenner man ingen andre. Og det å overføre egne løsninger i livet, eller egne svar i livet til andre,
skal man jo være veldig forsiktig med. Mm. Fordi det og det lærte jeg meg mer og mer som leder også, at jeg har lyttet medarbeidere som kanskje har det vanskelig være til stede, men ikke nødvendigvis gi svarene. Mm. Jeg husker en av eller min barndomsvenninne hun jeg turna med, og vi har levd liksom hele livet sammen. Og det var jo veldig få jeg involverte liksom da vi fikk diagnosen med Joakim, men hun var en av de jeg ringte og sa jeg må snakke med deg. Og det hun gjorde var at hun hadde bare tent nydelig duftlys, lagd deilig te. Og så satt hun bare der og hørte på meg liksom. Bare sånn nydelig ro i hennes stue, og uten å liksom begynne å ja, men dette forferdelig, og hvordan skal vi, du komme deg gjennom dette? Det var liksom, det var bare en ro. Mm. Og bare det var en veldig fin måte å takle min krise på. Mm. Ikke sant? At det var sånn hun hadde bestemt seg for å gjøre det, og hun har jo vært min støtte gjennom mange, mange, mange år nå, og har jo vært mye sammen med Joakim, med hennes barn og sånn. Så det er ikke så lett, det er vanskelig å takle andres kriser. Mm, og det ser jeg jo, ikke sant? At mange blir redde og takler det veldig sånn. Det er vanskelig å gå inn i det. Og det skjønner jeg også veldig godt. Mm. Og de spørsmålene også i starten, som er litt sånn, kanskje man skal tenke gjennom, den litt sånn enkle sånn, hvordan går det? Ja. Det er egentlig et ganske vanskelig spørsmål. Og, eller det er et spørsmål du skal tenke litt gjennom, når du stiller deg. Mm. For det var så mange år hvor jeg ikke kunne si, hvordan går det egentlig? Jo, det ja, jobb og bla, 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 men hvordan det egentlig sto til da, kunne ikke jeg snakke om. Nei. Så det er liksom en del ting i livet hvor man tenker at det er mange som bærer på mye da. Mm. Og det, den respekten for det, kanskje har jeg lært meg en del om da. Visste du at det faktisk finnes en oppskrift på lykke? Jeg heter Lisa Wiborn Strøme, og jeg har forsket på lykke. I KLP sin podcast Gode valg så får du alle ingrediensene og tips til hvordan du kan jobbe for å bli mer lykkelig. Sjekk ut KLP sin podcast Gode valg, der du hører podcast. Men du, livet består av mange valg. Og nå skal vi ta en liten tankeøvelse. Hvor du skal få lov å gjøre noen raske valg som sier noe om hvem du er. Jeg kommer med 2 alternativer, og så velger du den beskrivelsen som stemmer for deg. Ja. Du spiller brettspill med familie og venner, og ligger foreløpig an til å tape så det synger etter. Kan du jukse deg opp i ledelse, eller taper du på strak arm? Og jeg har juksa mange ganger. Det ble litt overrasket over. Særlig Trivial Pursuit, men liksom kaker, ekstra kaker når ingen ser det. Når ingen ser det. Litt sånn, jentene mot guttene særlig, så har det vært noen veldig morsomme episoder. Å, det er gøy. Du er invitert på en kjempekul fest med både venner og folk du ser opp til. Har du oppriktig lyst til å gå, eller har du egentlig mest lyst til å bli hjemme? Jeg har oppriktig lyst til å gå. Ja, jeg har det. Jobben sponsor utviklingskurs for alle ansatte, og du kan velge mellom tankesmia, filosofien møter verdensrommet, eller kokkekurset pizza på norsk. Hva velger du? Filosofien møter verdensrommet, helt klart. Ja. Jeg har aldri laget en middag på 30 år. Ok. Jeg har en mann som elsker å lage mat, så jeg er ikke interessert i kokkekurs. Det er 17. mai, og gjengen din står i skvis mellom å dra til utlandet for å slippe bunadsmas og bli hjemme og feire som dere pleier. Hvilken side står du på? Og jeg feirer som vi pleier. Jeg er veldig opptatt av å samle flokken og tradisjoner. Ja. Du har hatt venner på middag hele kvelden. Rydder du å ta oppvasken før du legger deg, eller utsetter du det til dagen etterpå? Mannen min og jeg rydder og tar oppvasken, og alt er skjøyna når vi legger oss. Ok. Du finner en koffert med 1 million kroner. Går du rett til politiet, eller tar du den med hjem for å tenke litt over hvilke muligheter du faktisk har? Nei, da går jeg til politiet. Jeg er alt for godt oppdratt. Du får et fallskjerm opp i bursdagsgave. Blir du glad eller livredd? Livredd! Hadde aldri gjennomført den gaven. Venninna di som har små tvillinger trenger barnevakt en lørdag kveld. Stiller du med glede, eller håper du at noen andre skal melde seg så du slipper? Ja, da er det stilt med glede. Ja. Du har bestemt deg for å begynne å gå kveldstur 3 ganger i uka i en måned. Klarer du å gjennomføre, eller ryker opplegget etter kort tid? Nei, jeg klarer å gjennomføre når jeg bestemmer meg, ja. Mm.
en gjeng som har sett deg på TV kommer bort og vil ta bilder og videohilsener og det hele. Blir du stresset, eller tar du det som en kompliment? Det synes jeg hyggelig. Ja. Da stiller jeg opp. Ja, du blir ikke... Nei, ikke stresset. Du, da skal vi over I siste delen av voksenlivet, som en periode som du på livslinja har kalt krise og lykke. Vi har jo altså, vi har jo snakket mye om Joakim og sorgen og alt rundt det, men du har jo også fått to barn til. Sånn, du, etter at du fikk en sønn til, Alexander, og så ja, en dag I ditt herrens 45. år, så oppdager du at du gravid igjen. Og nå vet jeg ikke om jeg plumper ut I, men jeg bare ser for meg deg med den graviditetstesten og de strekene, at du ikke visste helt om du skulle le eller gråte. Ja, det var helt... Ja, jeg hadde vært kvalm lenge, men jeg hadde også vært i mediedagene hvor vi hadde hatt... feiret mye priser, ja. Og så var jeg litt sånn kvalm, egentlig, dagen etter, og tenkte, ja, ja, det ikke så rart, og så fortsatte denne kvalmen, og jeg, med Alexander var jeg kvalm I 9 måneder, så da hadde jeg rødbrus i veska I 9 måneder, og så ga det seg ikke, da. Og så skulle jeg egentlig til, ja, sjekk I forbindelse noe annet hos min gynekolog, og så tenkte jeg, men herlighet, dette gir seg jo ikke. Så da sa jeg til Stein at det minner så om da jeg var kvalm med Gabrielle. Nei, med Alexander. Så du må kjøpe test. Og så var jeg jo da gravid. Altså, du trodde mulig? Du var fyllesjuk? Ja, omtrent da. Ja, I hvert fall dagen etter da. Ja, ja. Og så liksom dagen etter der, og dagen etter der, og dagen etter der. Så nei, men I all verden. Og dette jo et helt annet kvalme. Det jo gravide kvalme. Så da var jeg jo... måtte jeg jo føles ganske tett opp da. Så jeg var veldig sånn usikker om dette gikk bra. På grunn av alder og alt. Så jeg hadde en fantastisk... Ja, hadde bra folk rundt meg som fulgte meg opp. Og da holdt jeg jo det hemmelig, for jeg tenkte jo at dette ikke sikkert det går bra. Og det sa de klart fra til meg, så jeg sa det til moren min, eller til vennene og alt. Vi var på en samling. Da var jeg 7 måneder på vei. Så da hadde jeg jo greid å litt sånn vie, ikke sant? Og jeg hadde aldri sånn veldig stor mage på noen av graviditetene, så da greide jeg å holde skjult I 7 måneder. Og da kunne jeg si det på en måte, for da tenkte jeg, da går det bra. Så, men det som var jo historien om disse 3 barna, det jo 10 år mellom alle 3. Og Alexander Joakim, da vi fikk jo diagnosen da han var 7,5 år, og da hadde han jo sett dårlig fra han var 5 år. Så vi hadde vært gjennom mye sånn Vi fikk en diagnose som var en øyesykdom, sånn tunnelsyn, som vi syntes var kjempetrist. Liksom, at han kom til å være svaksynt resten av livet. Og så begynte han med briller, og det fungerte ikke. Og så ble vi sendt til Huseby, hvor jeg var med han en runde i februar måned. Og så han overlegen der, han... syntes det var noe som ikke stemte, så jeg kom tilbake I september, og da var det masse tester og sånn. Og så sier han på slutten av den dagen, her det noe som ikke stemmer, så jeg vil at du skal ta en blodprøve. Hvorfor det, liksom? Ja, vi må bare utelukke en sykdom. Ja, hvilken sykdom? Nei, ikke tenk på det. Vi må bare utelukke den. Så kan du være så snill ta en blodprøve på Rikshospitalet. Og jeg husker at jeg gikk med den rekvisisjonen da, I veska I 2 uker, og hadde kjempedårlig følelse, liksom, hva dette her for noe? Og så tar vi den blodprøven, og så får vi beskjed om å komme på Huseby til han, den overlegen som da skulle pensjoneres den høsten. Og han hadde sett denne sykdommen 1 gang før I sitt liv. Og da var det var det det var. Den sykdommen som da veldig ukjent og veldig sjelden. Så det var liksom den historien om denne graviditeten, og så var jeg gravid, som jeg ikke visste, I den høsten hvor liksom vi måtte finne, ja, hvordan, hva skal vi gjøre nå, hvordan hjelp kan vi få. Og da måtte jeg jo gjennom prøver I forhold til det barnet I magen, da. Fordi denne sykdommen så alvorlig. Men var det Alexander du var gravid ja, da? Ja. Ja. Så du fikk, mens dere fikk vite før Joakim ble født, at han... Nei. Han var jo 7,5 år nå da diagnosen kom. Ja, men... han var jo født frisk, han bare begynte ja, å se dårlig. Ja.
Og så var jeg gravid med Alexander den høsten når vi fikk diagnosen, og da begynte det å bli ganske komplisert i forhold til å finne ut av denne alvorlige sykdommen. Og, så, og det klart at abortsaken ble jo også en politisk sak i forhold til min bok, ikke sant? Fordi først måtte jeg gjennom da alle litt sånn etiske vurderinger rundt det barnet som lå i magen, og etiske vurderinger rundt en eventuelt abort, for det var 25% sjanse for å få barn med den samme sykdommen. Ja, det er høyt. Ja, det er veldig. Ikke sant? Ja. Så da var det en kjemperunde. Jeg husker vi lille julaften fikk vi beskjed om at det var et, en frisk gutt. Og så var det jo samme runde med Gabrielle. Så jeg var jo gjennom to sånne ekstreme runder, hvor, hvor den følelsen også av, hvis jeg måtte tatt abort, som jeg da hadde måttet, så hadde jeg på en måte valgt bort Joakim på en måte. Ja. Ikke sant? Så den følelsen av at du på en måte, at han ikke... Ja, og da, når Høyre la abortsaken på bordet med kompromiss med KrF, og de begynte å diskutere 2C, som handler om levedyktighet, hvor de egentlig ønsket å endre den teksten og endre den paragrafen. Det var jo midt i livet mitt. Det, var, det smalt jo liksom for meg da. For det levedyktighet var det. Vi visste at Joakim kom til å dø ung. Var han levedyktig eller ikke levedyktig? Er en uke levedyktig? Hva er levedyktighet? Og da kjente jeg at, og da ringte VG, og da sa jeg ja til å fortelle min historie for første gang. Og det var i 2018, før jul. Og så snakket jeg med Aschehoug, og da ble vi enige om at vi skal lage bok. Hei, det er Lisa igjen. Jeg vil bare legge til at i Gode valg så snakker vi også med andre eksperter om livet og hvilke valg man kan ta. Sjekk ut KRP sin podcast Gode valg, der du hører podcast. Men hvordan ser du for deg livet ditt om 16 år? Da er du, da er du i pensjonsalder. Kommer du til å pensjonere deg? Nei, vet du hva? Jeg har jo en mann som har vært pensjonist i mange år, men han, han er ikke pensjonist, for å si det sånn. Nei. Han har liksom, vi har jo hatt småbarn lenge, så han er i full aktivitet fra morgen til kveld. Så, nei, vet du hva? Jeg tenker aldri, jeg har aldri tenkt, jeg liksom, alder er jo bare tall. Det er jo litt sånn floskel, men det er jo bare det. Og jeg vet ikke, jeg har... mange rundt meg som er godt voksne, for å si det sånn, men som har så mye å bidra med i samfunnet. Og jeg tenker også at den, hele den, det å bli 60 pluss eller 70 pluss, altså, det er så mye erfaring, kunnskap, voksne mennesker kan gi til samfunnet fortsatt. Så jeg tror jo at mange flere kommer til å jobbe mye lenger. Og det tenker jeg også at det er jo sånn verdi... greie, altså verditing i samfunnet og anerkjenne alder, anerkjenne erfaring, anerkjenne livserfaring, kunnskap, bruke det mangfoldet som også handler om alder da. Og der tenker jeg også at jeg kanskje kan være en stemme og si at alle, jeg trenger ikke å løpe kanskje like fort på høye hele resten av mitt liv. Nei. Det er ikke sikkert, men det kan fort skje også. Og det blir høye herder. Det blir det i hvert fall. Og du, nå skal vi faktisk snart feire 80-årsdagen din. Ja, det passet jo godt. Så nå skal Ragnhild skrive ferdig talen, og vi skal ta en liten pause. Og til dere som lytter, når vi kommer tilbake vi direkte inne i 80-årsdagen til Ellen. Jeg fungerer som toastmaster, mens Ragnhild jubilantens gode gamle venninne. Da skal vi gå videre i dette tettpakkede festprogrammet med den ene supertaleren etter den andre. Jeg gir herved ordet til din gode, gamle, kloke venninne, Ragnhild. Tusen takk, Kjersti. Kjære Ellen, gratulerer med dagen. Så heldig å fylle 80 på en lørdag, og det på denne årstiden, tidlig høst, bugnende kornåkre, fremdeles på den 20. september, lette høstfarger, skogklette koller, grøderike omgivelser og en feststemt flokk. En veldig stor flokk. Jeg lovte Terje,
som dessverre ikke kunne komme, og lese et dikt for deg, og jeg skal starte med det. Han sa faktisk at han hadde båret det på innerlommen helt siden han gikk på Namdalen gymnas. Bergvegg brist med larm og brak for mitt tunge hammerslag. Nedad må jeg veien bane, mot det mål jeg kun tør ane. Dypt i fjellets stille natt vinker meg den rike skatt. Diamant og edelstene mellom gullets lyse grene. Og i dypet det fred, fred og natt fra evighet. Bryt meg veien, tunge hammer, til naturens hjertekammer. Og hva kunne passe bedre til en som så god til å lete etter rikdom, menneskelig rikdom, og skattene i dypet? Og så sitter vi her, like ved det gamle stein. Her det berg, og det funnet helleristninger og våpen helt tilbake til yngre steinalder. Like her borte Steinvikholmen borg, selv om vi ikke ser den her vi sitter, bygd av den aller siste katolske erkebiskopen i Norge, Olav Engelbretsen. Var det ikke det han het? Ja, det stemmer. Jeg har vært der mange ganger. Ja. Et forsvarsverk og siste skanse for den katolske kirken i Norge. I nesten 7 år var det et virkelig maktsentrum i Norge. Det største byggverket oppført i norsk middelalder, og det sterkeste befestningen i landet. En perfekt plassering for en dame rustet for et rikt liv i mye motvind, med mental rustning og paljetter og tyll. Skattvar samfunnshus. I bygden som du alltid var som ung og ungdom. Bred og vakker jordbruksbygd, bugnende kornåkre. Her var farfar ordfører i 16 år, og her gledet Marit og Eli seg til du skulle komme hver eneste sommer. Stovnerjenta med hjemmesydde klær, og høye hæler, korte skjørt og en tydelig stemme. Jeg ser både Eli og Marit smile der de sitter. Jeg husker godt hvordan Eli fortalte om hvor glad du var i klær. Og når fotografier skulle tas, sto alltid hun og Marit rett opp og ned, mens du poserte. Alltid, fra du var knøttende liten. Åh, for en dag. Vi har hatt en liten konsert i restaurant Fritz, som har gjennomstått, ikke bare for anledningen, men som et kulturelt kraftsenter i bygda. Det hadde ikke skjedd om ikke du hadde brettet ermene opp, skapt et mentalt bærekraftsenter med sentrum nettopp her. Og Fritz var jo et nøkkelsted også da vi var unge. Og så har vi vært så heldige å få midnattsoperaen Olav Engelbrektsson oppsatt bare for oss, selv om det var etter sesongen, over høylys dag, med et mylder av dansere, hester og soldater, og du fikk spille Lucy til vår, og jeg tror din fornøyelse. Jeg visste faktisk ikke at du hadde så god sangstemme. Og du var fantastisk, grandios og yndig, sjarmerende, varm og smilende. Finstemt og traust Gucci-feminist, jordnær påfugl, godt plantet, jordet, tradisjonsbundet. Og her sitter du, full av alle dine rike kontraster, røde negler, blått, hvitt, grønt og glitrende til sådd og mere sådd. Her hele jentegjengen vår, med grått hår, og en hel hærskare av kvinner og menn, som du har løftet gjennom bedre damer, enda bedre damer, gode menn og varme menn. Marit og Eli, fotballguttene fra Fram, idrettslag, Bjørn og Henrik, utrolig morsomt å se dem igjen her. Her Mette Kristin, morslekta fra Levanger, Marianne, Trude, Freddy, Kjersti, barn, svigerbarn og barnebarn, ett nyfødt oldebarn, nieser, nevøer og grandnevøer, og mange, mange flere. 20. september 2036. Du en fantastisk venninne. Sterk og annerledes, beundringsverdig, sammensatt. Omsorgsfull, varm. Så god til å samle på folk, bra damer og kvinner i vind og motvind. Så god til å heie på andre. En lagspiller som får flokken med på reiser, sågar endringsreiser, sågar til Trøndelag. Så god til å samskape. Være et inspirerende forbilde, gründer, medieleder, stildronning med girlpower og engasjement for mangfold, med misjon og visjon, en helt ny versjon av Pippi. Verdt å følge, god til å skape mesterverk, nye kvinnelige rollemodeller, bedre kvinneroller, til å dra bra damer og en stadig større stemme for de svake pårørende, de som ligger nede. Et strategisk ordensmenneske og klok organisator. Praktisk, planmessig, samvittighetsfull, intelligent, med tellekantferdigheter. Modig, litt vågal, men heldigvis ikke alt for spenningssøkende.
Klok, kreativ og nysgjerrig, charmerende selvuhøytidelig, en virkelig oppdagelsesreisende i livet, vet at det ikke finnes endimensjonale sannheter, med dyp respekt for annerledes liv, meningsstyrt, veldig meningsstyrt, verdistyrt, energisk, med tro på at alt kan løses, og at det umulige kan bli mulig, enten med ung ureddhet eller lært viljestyrke. Slett ikke den som sutter, tålmodig, prøvet, utholdende og hardtarbeidende. Vel vitende om at en av de aller viktigste hemmelighetene bak suksess, utvikling og balanse er evne til å trekke mening og glede, også fra motgang og utfordring. Selv varig ventesorg. Du har denne egne evnen til å kjenne på og vokse på gleden av å tilføre verdi. Og til å tåle tøffe snuoperasjoner, og likevel stråle. God til å gjøre hverdagsøyeblikkene store, blåse dem opp til store, store ballonger. God på takknemlighet og til å se englene på gulvet. Til å akseptere. God til å ta i bruk hverdagspaletter, fylle minnebanken. Du husker alltid lyden av lykke. Og lykke er kanskje mest av alt. Og det å inngå i en sammenheng, som her, en helhet, et nettverk, være del av en flokk som vandrer gjennom livet, sammen, og skape noe meningsfullt, bidra, samles her. Og nå skal vi skåle, og etter hvert danse. Gratulerer med dagen. Gratulerer. Tusen takk. Det den fineste talen noen har holdt til meg. Utrolig tusen takk. Og så mange nydelige beskrivelser som jeg kjenner at oi, oi, oi. Den talen må jeg få. Den skal jeg leve på til jeg blir 80. Den skal jeg lese for meg selv i ro og fred opp til flere ganger i året. Så, det var koselig. Tusen, tusen takk. Det var med virkelig takknemlighet. Veldig fortjent. Så summa summarum, Ellen, så ble det jammen et sterkt liv. Ja. Ja, du som både har gjort inntrykk på mange og satt avtrykk. Og så gleder jeg meg veldig til den festen. Altså, ja. Vi skal jo dit litt, så sånn er det bare. Det har vært utrolig fint å snakke med deg. Jeg tror jeg har sånn, fått sånn summa summarum rekord i gåsehud under dette opptaket. Det har vært veldig sterkt og veldig, veldig fint. Tusen takk. Og tusen takk til vår produsent Adrian. Og kjempedusen takk til deg som har hørt på denne episoden av Summa Summarum. Hvis du likte den, blir vi kjempeglade hvis du legger inn en anmeldelse i den podcast-appen du bruker. Og husk at du kan abonnere for å få med deg neste episode. Ha det bra! En podcast fra Egmont People.